Jeg samler bare på søppel. Wow, for en intro! Digitalt eller fysisk format? Det er et spørsmål som jeg stiller meg selv ganske ofte når jeg skal kjøpe meg nye underholdningsmedier i form av spill eller film eller hva enn det skal være. Skal jeg kjøpe dette her i digitalt format eller i fysisk format? For som samler så liker jeg veldig godt å se samlingen min ekspandere og bli større. Men på den andre siden så har jeg jo ikke evig med plass heller, så derfor så er det jo bedre med digitalt format. I forrige uke så fikk jeg en kommentar fra Håkon Puntervall som sier VHS! Digg at du tar vare på det. Mye av grunnen til at jeg tar vare på det er jo fordi at det er mye nostalgi knyttet til det. Det kan hende at jeg skrur på VHS-versjonen av en Disney-film en gang iblant. Egentlig bare for nostalgien sin skyld. Kvaliteten. Av og til så ender det jo at de har endret voice-actinga. Jeg vet i hvert fall sånn som på Peter Pan, så tror jeg faktisk de har endret på voice-actinga. Så det er liksom bare for å få en sånn maksimal nostalgisk følelse som setter på VHS-versjonen av de filmene. Mange av de finner du på Netflix, digitalt. Hva er egentlig poenget med å ha det fysisk? Det blir jo på en måte å bevare en del av historien på. Men det først og fremst så er det jo som sagt nostalgi det går i. Altså, i tillegg så er det en sånn større form for eierskap, fordi at disse filmene er mine. Hvis jeg kjøper disse filmene digitalt på iTunes for eksempel, så eier jeg jo ikke de filmene, selv om jeg har betalt. Det blir jo mer som at man betaler en lisens for at man skal få sett på dem. Sånn, kjøper du en film på iTunes, så er jo ikke det din film. Som gjelder med spill, vi har jo sett en økning på digital salg på spill. Når du kjøper et spill digitalt, så er jo ikke, du kjøper jo ikke selve spillet, fordi at det kan jo forsvinne når som helst fra harddisken din, og hvis Nintendo eller Sony eller Microsoft legger ned serverene sine, eller Steam for eksempel, så får du ikke mulighet til å laste dem ned igjen. Jeg fant en liten analyse på hvordan spillmarkedet har vokst de siste årene, og ifølge Newzoo skal den globale markedsverdien til spillindustrien være verdt 128 milliarder dollar! Men likevel, så ser du butikker som selger videospill sliter for tiden. Spillindustrien har jo funnet ut at nå kan vi kutte mellommannen. Folk flest har lyst til å bare kjøpe det digitalt. Og da slipper de distribuering og opptrykking og alt unødvendige utgifter. I 2010 så var GameStop på topp, og siden den gang så har det bare gått nærmere på grunn av det digitale salget. Og hvis du går innom en hvilken som helst spillbutikk, så kan du se at klientellet har forandret seg litt. Jeg jobbet på Game i 2009-2010. Game eksisterer jo ikke lenger i Norge, tror jeg. Om det eksisterer i det hele tatt. Og dette her var rett før digital salg begynte å gå oppover på konsol. Fordi at jeg husker at det var ikke enda vanlig å drive oss og laste ned spill på konsolene sine. Det var noen eksklusive titler, sånn Xbox Arcade hadde noen digitale titler og sånn. Men folk var liksom ikke klare for å gå over til digitalt medie. Jeg husker at etter en kort tid jeg hadde jobbet på Game, så kom Sony med en ny versjon av PSP-en sin. PSP Go. Det skulle være 100% digitalt format. PSP-en hadde jo sånne små CD-er som skulle leses av. Så jeg husker det at når folk så denne her PSP Go-en i hylla, så var det veldig mange som bare, denne her ser lekkere ut. Når folk fikk høre at det var kun digitalt, så ville ikke folk ha det, fordi at for det første så var det et begrenset antall spill som var digitale. Så var det vel en ganske stor begrensning på hvor stort minnekort du kunne ha inni PSP-en. PSP-en hadde en egen type minnekort, som jo kostet mye mer enn vanlige minnekort, så derfor så var det sånn, denne her maskinen er alt for dyr, det er ikke nok spill på den. Men nå, 8 år senere, så virker det som at folk er veldig klare for å bare omfavne det digitale mediet. Nye konsoler, PlayStation 4 og Xbox One, så er det digitale spill som har størst hovedfokus. Det blir pushet hardt. Men GameStop, de har begynt å selge bamse, figurer og t-skjorte, og egentlig så ser GameStop ut som Outland nå. Sammen med platekompaniet, de har gått over til å begynne å selge bøker, og for bokformatet virker det som at folk enda vil ha lyst til å ha i fysisk format. Kindle var jo veldig populært en periode, men jeg vet ikke helt om Kindle er så etablert som for eksempel iPad. Og det er stress å lese bøker på iPad på grunn av man blir sliten i øynene og blablabla. Nå har jeg gått veldig mye frem og tilbake her. Men i hvert fall med film, så ser jeg egentlig ikke noe behov for å ha filmerne i fysisk format, annet enn nostalgien. Så jeg samler på alle Disney-filmerne. Det er egentlig det. Det er så fint med Disney-DVD-ene, fordi jeg er nummererte. Det synes jeg ser veldig.
Så da er jo spørsmålet om spillindustrien kommer til å gå samme retning, og det ser vi jo at de at allerede gjør. PlayStation Now, som kom ut for noen år siden, der du kan streame PlayStation 3-spill, noen PlayStation 2-spill, noen får PlayStation 4-spill, tror jeg. Det funker i hvert fall akkurat sånn som Netflix, at du betaler en viss sum i måneden, og så har du tilgang til et svært bibliotek med masse spill. Den samme tjenesten har jo Microsoft med Xbox Game Pass, der du betaler 60-70 kroner i måneden for å få tilgang til masse eksklusive titler. Og nå nylig så har jo Microsoft kommet ut og sagt, nå er det ikke bare gamle titler som vi skal legge på Xbox Game Pass, nå skal vi legge på nye titler for å lokke inn flere folk til denne tjenesten her, sånn som Sea of Thieves, Crackdown 3, State of Decay 2, og så andre eksklusive Xbox titler, sånn som Halo og Forza og Gears of War. Har egentlig Xbox noe mer da? Nei, de har ingenting mer. Det er alt de har. Så de, egentlig alt som Microsoft har, eksklusivt, kommer de til å bare slenge ut på den tjenesten der. Og det har jo gjort ganske mange spillbutikker piss. Så en østerrisk spillbutikk, Gameware, boykotter Microsoft. Og vi boykotter Xbox, for hvis de skal drive og gjøre sånne ting, så nekter vi å selge spillene de sine. Det er et eller annet spesielt å ha spillene sine i fysisk format. Men jeg ser jo på sånne nye plattformer, som for eksempel PlayStation Vita, som jeg snakket om i sted, eller Nintendo Switch, som er en plattform som jeg hovedsakelig tar med meg overalt. Den bruker jeg mer som en håndholdt enn som en konsol. Da er det mer praktisk å ha det i digital format. Jeg har jo allerede fått en ganske grei bunke med Switch-spill. Men det er litt sånn, hvis jeg sitter på tog, eller hvis jeg har med Switchen, og er blant venner, og vi plutselig tenker at nå er det gøy å spille Mario Kart, så er det veldig stress å måtte drive oss. Ta ut spillet, legge det opp i boksen, ta fram Mario Kart, åpne boksen, ta ut spillet, legge det inn i maskinen. Det er egentlig ikke så stress. Men det er mer convenient å bare trykke på en knapp, og så er man rett inn i spillet. Det er vel rundt 30 GB internminne som Switchen har, så da må man være ganske sparsom på plassen. Da. Man kan jo slette ting hvis man skal ha noe nytt. Jeg har jo kjøpt et microSD-kort, men det er så vindyrt, og jeg vet at det er ikke alle som har lyst til å betale nesten 2000 kroner ekstra for et minnekort på 200 GB. Terskelen min er ganske mye lavere på å kjøpe digitale spill på Switchen, fordi at det er en plattform som jeg tar med meg overalt, og i tillegg så er det masse indie-spill som ikke får fysisk release en gang. Så jeg føler meg sånn som Nintendo Switch og de andre plattformene, så jeg føler de er på et skille at dette her kan mest sannsynlig bli siste konsolgenerasjon med fysisk format, men hvem vet, kanskje det er nok av sånne idioter som meg som fremdeles vil kjøpe det fysisk. Jeg tror nok at fremtidens format for spill kommer til å være 100% digital. Jeg tror at den endringen kommer til å gå ganske fort. Selv om spillindustrien tjener mer penger noen gang, så er det jo dyrere enn noensinne å lage spill. Jeg skjønner godt at de største aktørene innenfor spillindustrien har lyst til å kutte mellom andre, sånn at de kan tjene mer penger, eller tape mindre penger. Og i tillegg så har jo Sony har jo just annonsert at de skal lage en ny sånn toyline, en figur. Altså, det ser helt ut som Amiibo, og de selges kun på GameStop. Dette er sikkert en måte for Sony å komme på god sida med GameStop, fordi at spillbutikkene er jo en stor del av hvordan de promoterer spill, og jeg kan avslutte med å også se litt på kommentarfeltet. Matboksen spør, ble du født med bart? Tror det allerede, men jeg ble faktisk ikke født med bart. Her så er det et lite babybilde av meg, og du kan se her at jeg ble ikke født med bart, men jeg ble født med litt dun under nesa. Her er det et bilde fra 2-3 år senere, og her kan du se at barten har begynt å komme seg. Så nei, jeg var ikke født med bart, men jeg hadde veldig anlegg for det, fordi at min fars fetters brors kusines tantebarn hadde et lite forhold med Freddie Mercury, så det er sikkert der det kommer fra. Uansett, det var ukas video. Hva tror du om dette her? Fysisk eller digital format? Hva er best? Er du sånn som meg og driver og samler på spill og kjøper helst fysisk hvis du kan? Har du noen gode argumenter for fysisk eller digital format? Fyr løs i kommentarfeltet. Har du noen andre spørsmål? Har du noe du lurer på? Har du et problem? Skriv det i kommentarfeltet. Nok piss fra meg. Tusen takk for at du så på. Trykk like. Abonner. Ha det!